hvordan er lyden der bra? Jeg er på badet. Dette her blir nok det kanskje det sykeste jeg gjør på lenge. Jeg har fryktelig lyst til å klippe meg. Jeg har lyst til å bare få vekk alt i disse karantene-tidene. Jeg er drittlei det. Jeg føler at håret henger en reboot, en restart. Så hva om jeg bare, faen meg, bare skreller meg helt? Hadde ikke det vært sykt? Og så har jeg ikke sagt noen ting til Gjelsvikken. Jeg har ikke sagt en drit til Gjelsvikken. Hun er jo hos mor si akkurat nå. Så, og så vet jeg at, jeg tror hun har nevnt en gang at hvis jeg er skreld det, så går hun fra. Men jeg vet ikke, jeg tror det hun har nevnt noe sånt. Det hadde ikke vært syk løye om jeg bare hadde tatt hele håret, og så filmet jeg reaksjonen ellers til å komme hjem. Det er så sykt. Skal jeg gjøre det? Eller skal jeg faen gjøre det? Det her er, hvis jeg gjør det, da er det, wow. Ok. Ja, wow. Skal jeg gjøre det? Jeg kan ikke huske siste gang jeg skrev det, men jeg kan ikke huske det. Så jeg var en fotball her i Barcelona for 10 år siden. Kjør på da. Jeg vet ikke faen hvordan jeg skal gjøre det. Jeg bruker saks og først, og så går jeg over med maskinen etterpå. Helsing. Skal jeg klippe dette her? Faen, det skulle ikke jeg gjort da! Å fy... Nei, ja, det er i hvert fall ingen vei tilbake nå. Går vi fra meg, så... Er jo det jævlig kjipt da, men ok. Haha, det er så sykt. Herregud! Nei, jo, nei, jeg angrer, faen! Jeg angrer, nei! 5 millimeter, det er jo ikke det jævlig lite. Men det er liksom det jeg har. Det er liksom det eneste jeg har, det er 5 millimeter. Å nei! Nei, vent, jeg har litt i nakken her. Jeg har den Tiger King-multen bak her. Se! Fy faen da. Å nei, å nei, å nei, å nei, å nei. Vet du hva? Jeg tror jeg har drevet meg ut. Faen, jeg har drevet meg ut. Jeg har jo faen. Jeg har jo ikke bedre enn denne her. Dette her skulle jeg faen ikke ha gjort. Dette her skulle jeg faen ikke ha gjort. Jeg har jo ikke en varmt maskin, så da får vi bare fikse på dette her litt grann, og vent, nærmere, sånn. Men altså, det er jo ikke noe aller verst, er det det? Hva er det da? Slå, det er litt. Hvordan ser du ut bak, egentlig? Det ser helt jævlig ut bak! Fuck, jeg må jo... Å, herregud, nei! Ok. Jeg har klippet meg selv i dag. Jeg fikk ikke til å skrelle meg, for jeg hadde tydeligvis ikke en barbermaskin, men... Men nå har jeg i hvert fall dusjet, ordnet meg litt, sånn at hun ser kanskje ikke meg en gang når hun kommer inn døra. Dette ble sykt spennende. Kanskje jeg ikke ser bra ut, men jeg lukter i hvert fall dritbra. Du, jeg synes ikke det var så gale, jeg altså. Hæ? Var det gale? Jeg synes ikke det var så gale. Jeg synes det var bra. Jeg synes faen det var bra. Helt rått, og gleder meg til å se Gjellå sin reaksjon. Kryss fingrene da. Da er Kristin her om 4 minutter. Jeg er nervøs. Jeg er skikkelig nervøs. Jeg har sagt at jeg har ommøblert huset. Og skal overraske henne. Det blir gøy. Ok, er du her? Jeg er her. Ok, er du i gangen? I gangen. Ok, kom ut da, se om det... Ser du noe? Ser du noe? Hæ? Nå da? Å fy faen, ja. Hva er det?
saksen! Jeg tok den med saksen! Det er jævlig sent, sånn at du gjør det! Du kan ikke grine! Jo, det kan jeg! Hva er det for? Hva er det så gale? Alt er gale! Hvorfor griner du? Hva synes du? Nei, vet du hva? Dette her er helt uaktuelt! Hvorfor? Hvordan har du ikke gjort det, Nis? Jeg har bare klippet meg med saksen! Det er virkelig saks og kjøtt i saksen, liksom! Dette er helt jævlig! Det er helt jævlig! Ja! Jeg skal ikke skrelle meg! Hvorfor har du gjort dette? Jeg trodde du hadde ordnet et rom eller noe. Du sa du hadde omoblert. Omoblert, Steisen. Nei, jeg vil ikke se på deg akkurat nå. Jeg har sagt til kamera at du sa en gang at du skulle gå foran meg hvis jeg gjorde dette. Har du gjort dette for å få meg til å gå, liksom? Nei! Det er sånn at du vil at jeg skal gå fra deg, da. Det er ikke galt, jeg kan snakke med alle kompisene! Det ser helt jævlig ut! Hæ? Det er dårlig klippet, se her! Jeg vet det er dårlig, jeg har gjort det ikke! Det er langt! Ja, men jeg trenger å tenke igjen til noe med... Ja, men alle frisører, du vet at alle frisørsalonger kommer til å være stengt til langt over! Ja, men du skal jo hjelpe meg! Det er jo det som gjør deg skikkelig fin, denne lange håret ditt. Jo, men Kristin, det er hår. Det vokser ut igjen. Helt seriøst. Vet du hva? Du ser ut som en annen person. Jeg klarer ikke å forholde meg til dette. Det er jo du også. Det mener du. Men du minner meg om de her bildene jeg har sett av deg når du er sånn russ eller hva faen. Nei. Ok. Nei. Ok. Så du tok det ikke sånn veldig bra? Nei, det er... fy faen! Du går? Hva har du å si til ditt forsvar? Få det bort. Jeg er så sur på deg, Johan. Vet du hva? Jeg er så lei meg. Se til høyre. Snu deg helt rundt, vi får se. Og så er det ikke så mye rundt, så jeg får se deg akkurat litt fra siden. Dennis? Nå er det på tide å si det fineste, lange, nydelige håret ditt. Du skulle egentlig si det fineste du har. Nei, det holdt jeg ikke på å si noe i det hele tatt. Nei, ikke legge ordet i min munn. Det fineste, lengste håret. Nydeligste krøllene. Kristin, det kommer tilbake. Ja, men det vil ta sin tid. Hva mener du at jeg skal gjøre med maskinen nå, forresten? Du skal ta alt. Skal jeg ta hele? Ja. Du må jo jevne meg. Du må jo jevne absolutt alt. Jeg griner nå, ser du det? Sett ordet i ene min. Vet du hva? Jeg er kjempelei meg. Ja, sånn er det. Jeg håper det funker. Er du sikker på at dette er rett? Ja, jeg håper det. Er det gøy? Jeg kommer aldri til å tilgi meg. Ja. Åh, det er digg. Skofield i Prison Break. Det gikk da. Du var faktisk enn du skulle. Du får se på meg i speilet. Se i speilet inn i kamera. Dritbra, helt sveg. Helt rått. Dette her trenger håret mitt.
Du er dritflink. Se. Du er dritbra. Helt flott. Men du, jeg håper følgerne var likt i dette her da. Jo, det er helt sikkert. Så håper jeg de kan smash den der like-knappen og så abonner på kanalen, for vi har jo bare 1000 stykker nå. Men se, en til de. Det er ikke de du snakker til, det er ikke meg. Nei, 1000 stykker nå, så er vi på 50.000. Så 1000. Dette burde jo nesten vært en 50k special. Det burde vært det, så nå burde alle egentlig trykke på subscribe. Ja. Faktisk. Så du, ønsker oss lykke til, og så snakkes vi. Cheers, ha det.